Jeg husker bare hun var så entusiastisk. Det er det jeg sitter igjen med nå, den følelsen av vitebegjær og nysgjerrighet og interesse for det rundt seg. Også vi menneskene som er rundt henne. Og hun har betydd mye for deg, både veldig personlig og musikalsk. Som låtskriver og musikalsk, og som et kvinnelig forbilde i denne bransjen. Og høydemessig, da. Det er ikke mange av oss. Store kvinner. Store, vakre kvinner på veldig, på mange måter. Skal jeg få lov å synge en av hennes låter i dag? Og det føles alltid litt godt å kunne gjøre noe når ting er litt såpass... når ting er så håpløst som det egentlig er. Jeg føler bare stor takknemlighet for en gigant som var så stillfaren, men så mektig. Og jeg føler egentlig bare takknemlighet. Hun var en stor trøster i våre liv. Vi var venner, og vi... Ja, hun var min venn. Jeg var veldig glad i henne. Vi kjente hverandre i mange år. Ja da, vi gjorde det. Men vi kjente hverandre ikke. Vi var ikke sånn som... Vi omgikkes ikke, men vi var glad i hverandre. Altså... Anne Grete har jeg jo på en måte fulgt siden vi begge to var lillestrømlinger og tenåringer. Og det hun har gjort, er det ingen annen som har gjort. Å være klok, intellektuell, rocka, sterk, masse integritet. Og jeg var veldig stolt og glad i fjor, da jeg hadde fikk muligheten å overrekke og gi henne Anders Jahres store kulturpris, noe som hun virkelig så stort fortjente.